Nå har jeg fått besøk av en kollega i studio. Hei. Hei. Her sitter Alexander, kollegaen. Alexander Rybak, du er gjest her i dag, men neste gang du er i NRK Klassisk studio, så er du ikke gjest, du er vert. Ja, det er gøy altså å få den tilliten og være programleder. Så dette er jeg veldig takknemlig for. Bortsett fra at det er gøy, hvorfor sa du ja til denne jobben? Hva er det du ser for deg at du skal gjøre? Det er mange som tror at da jeg meldte meg på Eurovision og begynte med popmusikk, at jeg forlot det klassiske da. Men tvert imot, de siste årene har jeg vært forkjemper for mer klassisk musikk, og jeg har reist rundt i mange land og hatt seminarer og konserter med unge orkester og sånt, for å vise dem at det finnes så mange vakre ulike verker og ulike sjangre også. Men særlig klassisk musikk er jo identiteten min, og det er barndommen min og oppveksten. Og så synes jeg samtidig at det er litt av de samme gjengangerne som folk velger å spille på album hjemme hos seg, fordi de har liksom hørt fra de albumene man får på Statoil, liksom, The Best of Classical Music, og så er det bare de man kjenner til, og da tror jeg det er greit med profilerte personer som viser sin musikksmak til folk. Og så er det jo opp til dere da om dere liker min musikk eller ikke, men jeg håper virkelig det faller i smak. Det er veldig mye forskjellig. Så du ser på deg selv litt som folkeopplyser da? Ja. Jeg har en misjon etter Eurovision, å forene både ulike kulturer, og jeg har reist mye mange land, ikke sant? Så jeg liker å forene kulturer litt, men også å forene sjangre da. Bortsett fra vakker musikk som de kanskje ikke kjente fra før, hva kan lytterne forvente seg når det er Alexander Rybak som sitter i programlederstolen i Min favorittmusikk? Altså, faktisk det første programmet da, som når ble vi enige om at det sendes? Om 2 uker cirka? 18. september skal det være, torsdag 18. september. En torsdag, ja, nettopp. Hva var det jeg skulle si igjen? Jo, at det første programmet, da får man faktisk litt sånn historie fra livet mitt også, som jeg ikke har fortalt før, fra barndommen min, fordi VG og Dagbladet, de er ikke interessert i å høre om Mozart og sånt. Så jeg har valgt å vente det med sånne historier til nettopp et slikt program da. Så jeg vil gjerne bli mer kjent med folk, eller i hvert fall la de bli mer kjent med meg, det første programmet. Og så, etter hvert, så blir det et program kalt Kjærlighet, og så er det et program om norske musikere for eksempel, og det er veldig gøy at det er jeg som får bestemme tema i programmet. Du skal bytte på med trompetist Tine Ting Helseth og fiolinist Arve Tellefsen og NRK-programleder Arild Erikstad på torsdagene. Yeah. Dere skal ha hver deres uke med min favorittmusikk på formiddagen. Hvor godt kjenner du de andre? Noen av de vil jeg bli mer kjent med. Mens Arve Tellefsen har jo betydd masse for meg, og også han er en god venn av pappa, og jeg inviterte han til pappas 60-årsdag i Kristiania Teater, så der spilte de sammen, og han og jeg, altså Arve og jeg, vi spilte i operaen sammen, så Dere er fiolinkolleger? Ja, eller altså, han er jo mitt forbilde da, så jeg er bare veldig privilegert som har fått lov til å spille med han. Så han kjenner jeg godt, og så synes jeg det er kult at Per Sundnes også er med i gjengen. Ja, han skal ha sitt eget program hver fredag som heter Per på podiet, og det er jo som klassisk Per på podiet, som klassisk elsker. Ja. Han vil også formidle musikkopplevelser til folk. Ja, ikke bare elsker, men han er veldig flink. Altså, han klassisk viter er han jo også egentlig, for det er jo alle elsker jo klassisk musikk, men han kommer nok til å komme med masse smarte ting som folk ikke visste før. Og gjester skal han også ha i studio. Det skal jeg jo. Det skal du også, ja. Kan du røpe en av dem? Nei, men altså, det er jo sånn i den bransjen at man aldri skal snakke om ting som ikke er sikkert, men jeg sier gjerne at jeg drømmer om å få Ketil Bjørnstad på besøk, og kanskje Henning Kraggerud, Dan Børge Akerø. Folk som virkelig har fulgt med klassisk musikk. Nå har du sagt det til universet. Ja. Vi skal høre et stykke som du har spilt inn, Alexander Rybak, og det rett og slett måtte
måtte bli det som ligger klart her, for da du var programleder i min favorittmusikk for en god stund siden her på kanalen, så likte lytterne veldig godt det de hørte, og da du spilte dette stykket så besvimte de omtrent av lykke. Dette vokalis av Rachmaninov. Hva det med det stykket som gjør så inntrykk på folk? Det jo det der russiske melankolien. Jeg jo fra Hviterussland, så jeg tror man må ha litt sånn russisk blod i årene for å forstå den nostalgien og for å sette pris på det triste da, i livet og bare erkjenne at det vakkert. Nei, jeg husker at det var et verk som jeg absolutt skulle ha med faktisk på det første popalbumet mitt. Da jeg vant Eurovision, så var det ikke snakk om at jeg ikke skulle ha noe klassisk i tillegg, fordi det skjønte jeg med en gang var min misjon, å forene popmusikk og klassisk. Så det standardlåten til Alexander Rybak, dette her? Ja, eller det i hvert fall, jeg har i hvert fall fått mange brev fra mange land om at de veldig glad for at jeg inkluderte det da, på scenen. Og nå inkluderer vi det her. Lykke til i programlederstolen, Alexander Rybak, og takk for at du kom i studio. Og tusen takk, og så må jeg bare si at det Gunnar Flagstad som spiller piano her. Veldig dyktig fyr.
Alexander Rybak på fiolin og Gunnar Flagstad på klaver i Vokalis av Sergej Rachmaninov. Og Rybak hører du altså som programleder på NRK Klassisk i min favorittmusikk torsdag formiddag 18. september. Han bytter på med Tine Ting Helseth, Arve Tellefsen og Arild Erikstad om å lede det programmet, og først ut torsdag om en uke er Tine Ting Helseth. Og på fredag formiddager kommer altså Per Sundnes med Per på podiet.